Jeg lurer meg på om de har fått noe frokost på distriktskontoret vårt i Stavanger. Jaha, vi kan, hallo! Kan kalle dem opp, så skal vi se. Ja. Toril, hvordan er du med oss? Ja, vi er med frokost-TV her fra nye frokost-trabane. God dag, ja. Har dere det bra i Stavanger i dag? Ja, hvis du ser bildet nå, så skulle vi tro at du så sol over landskapet. Vi hører deg svært dårlig, Toril, så jeg tror rett og slett at du skal få lov til å sette i gang med det dere har å by på i Stavanger. Vi kjører da direkte her fra Nye Forus, fordi at her foregår et nok så spesielt travløp i dag. Hvis vi nå spør det lille paret i sofakroggen om de hører meg nå, så hadde det vært fint å få et positivt svar. Unnskyld, jeg hørte ikke hva du sa, jeg. Dere hører ikke så godt. Nei, nå har vi det der med oss. Vi er med dere, og det er bra, og vi ja. Har sol over Nye Forus travbane, og ja. Vi har et litt spesielt travløp her. Jaha, fortell! Ja, vi skal fortelle. Det er nemlig idretten. Det skal bli mer fotball, om det høres rart ut. Mm. Og her vil det foregå V6 og V5 og trippel og tvilling og olympiatrav og litt av hvert. Det går på spill, dette her, altså. Det går på spill, ja. Og resultatene, de vil da komme i sport i dag. Den nye sportssendingen som starter klokken 1, da vil resultatene komme. Men i og med at dette er begynt å bli nok så vanskelig, så har da markedsjefen Leif Johan Sævland, du har i dag en nybegynnerluke for sånne nye spillere som ikke skjønner noen ting. Det stemmer det. Alle sammen skal være hjertelig velkommen til Nye Forus i dag. Det gjelder også de som ikke har spilt på hest tidligere. Vi har våre servicevertinne klar for å hjelpe de med de problemene som de måtte ha, og kanskje gi litt eksperttips, slik at de kan få en liten pott med seg hjem i dag. Men rammen om dette, du? Rammen omkring det, den er olympiatravet, som det kalles. Det gjennomføres nå for annet år, der idrett og trav samarbeider om å få flest mulig folk til travbanen, få flest mulig omsetning, og at en da lar en stor del av overskuddet gå til idretten som sådan. Vi gjennomførte det i fjor, og det ble da 2,8 millioner kroner til trav til idretten, og det synes vi var veldig bra. Og olympiakomiteen får altså litt av disse pengene i dag? De får litt grann av det som går i dag, og vi håper det skal bli noen 100 000 kroner til dem. Det er ikke bare for å skaffe deg selv en bedre image? Nei, overhovedet ikke. Vi ønsker at idretten skal få disse midlene. Vi ønsker å få et samarbeid mellom idrett og trav. Og vi håper også at våre idrettsutøvere skal kunne gjøre det atskillig mye bedre i de neste olympiske lekene som stadig kommer. Så det er altså ikke bare øldrikkende svamper som sitter her og krysser av på bonger? Nei, så langt derifra. Vi har to politifolk som går her på travbanen, og vi håper inderlig for deres egen del at de er interessert i hest og travsport, ellers så tror vi de kan få kjedelige kvelder her. Ok, vi har allerede sett, Arne Lars Nøkland, at fotballen har vært inne i frokost-TV, og nå er altså fotballen her. Du skal kjøre sjarmør-etappen? Ja, jeg vet ikke hva jeg vil kalle det. Nå skal jeg få kjøre hest, så det blir spennende. Har du fått en skikkelig hest, da? Nei, jeg har vært særdeles uheldig med trekningen. Det virker som det er en litt tendensiøs trekning. Så vi fra Vestlandet har fått veldig dårlige hester, i utgangspunkt i alle fall. Men spørsmålet er jo om vi klarer å tukte kjente kusker som Ivar Ekeberg og Tom Lund, selv om de har fått bedre hester enn oss. Vi gjør et forsøk i alle fall. Nå har jo Arne Larsen Økland all mulig grunn til revansj, eller hva sier du, Arild Ravndal Viking. Når de hørte at du ble med på dette travløpet, så har de tatt det inn i sport i dag. Jaha, det er den eneste grunnen altså. Ja, det kan jo bli ganske artig, tror jeg. Så du har fått en liten prins å kjøre på? Ja, jeg har det, for så om han oppfører seg som en. Ja, har du prøvd? Jeg var ute og prøvekjørte på tirsdager, så det gikk, vi kom ganske godt overens. Du er ikke redd? Jo, det er jeg. Dere må ha på dere verneutstyr her. Ja, nei, jeg tror ikke det er så farlig. Til og med de rutinerte kuskene kjører med hjelm, og da kan ikke vi være bedre. Så jeg tror ikke akkurat det er så stor fare for at det skal skje noe. Ok, vi skal inn på vår rutinerte kjører her. Hvilke råd har du å gi dem? Hvor skal de klype hestene for ikke å dette av, og for å få skikkelig fart på dem? Nei, jeg tror ikke de trenger klype så mye, men ikke bruke for mye for start, heller spare til slutt. Ok, gutter, vi skal ha et prøveløp her. Som vi har sagt, så skal altså resultatet komme i sport i dag. Innta plassene, holdt jeg på å si. Vi skal ha hestene opp her. Og vi skal se hvordan det vil gå med idrettsgutter oppi sulken. Er det fare for å putte urøynte folk oppi disse hestene? Nei, det tror jeg ikke. Det er nok så rolig å gilde. Nå har du kjørt inn flest seire her på Forus selv. Hva er oppskriften for å lykkes? Nei, du må jo, det er mye arbeid som ligger bak det, og spare mest mulig på
hestene til slutt i løpet. Da har vi altså fått hestene opp, og vi følger da frokost-TV disse forsøkene med fotballgutter opp i sulken. Bare for at dere skulle få et lite eksempel på hva de utsetter seg for å gjøre travsporten og friidretten en tjeneste. Det er altså da Arild Ravndal Viking, som var den fotballspilleren som på overtid sørget for straffespark, og som fikk Viking opp i første divisjon. Nå gjør de et lite forsøk her for frokost-TV, og de som er interessert, se på Sport i dag klokken ett, der vil dette løpet komme inn. Og der fikk i alle fall Viking tjuvstart på Bryne. La det være sluttstikkord herifra, for det er tidlig på morgenkvisten, og vi syns i grunnen at mest av alt så burde vi nå komme oss inn i en av stallene og varme oss litt der. Er han ikke herlig? Det er nok en flotte dyr. Det er ikke løye de springer etter hverandre der ute på banen. Men det måtte være gysa trøttende for dem med den der mat de må ha på slep hele veien. Og dere må ikke misforstå meg. Jeg skal ikke løpe her, jeg, altså. Nei, du skal få slippe av meg på slep. Nei, jeg bare holder på å spotle og strigle litt her, jeg. Ja, det er en ekstra jobb jeg har. Ellers så pleier jeg å strigle vaske i NRK. Ja, men det er litt lite å gjøre der for tida. For der er de så renslige. Det er mye kjekkere her ute med disse dyra. Men det er den merkelige navn de har. Nå ser jeg, jeg har noe her. Hva er en her? Kjenner du disse som er oppi her? Vi ser. Fridprinsen. Kjenner du Fridprinsen? Nordlig Kina. Hetlandsprinsen. Gjerkvon. Og Jakki. Ja, nei, jeg har denne her, jeg, for jeg har lovt han Gunvald er mann, men jeg skal levere inn en bong for han senere i ettermiddag. Ja, men det måtte være en vinnerbong, sa han Gunvald. Og da vet du, det er godt å få være her i miljøet. Vi er så glad i å tippe og spille sånn med to. Tidligere i år så var jeg i en annen stall, ut på Bryne. I A-lagstallen til det fotballaget som de hadde der ute en gang. Men nå er visst de begynt i en annen divisjon. Lurer på hva divisjon det er. Men, vet dere hva? Før jeg kom inn her i dag så jeg han der Arne Larsen Økland. Lurer på hva han skulle her. Lære litt av hestene. Da ble det i hvert fall gampa fotball. Nei, jeg må skynde meg, jeg blir ferdig å strigle denne herren, så jeg kan få levert den inn. Og ikke hesten, altså. Nei, bongen. Å, det skal bli så spennende ettermiddag. Og det bruser hest i mitt blod. Om jeg bare kunne fikse meg en V6 og 2. Du er så fin, Ante. Ja, men skynde meg nå, vet du. Ja, men kline etterpå. Ja, du er så fin. Åh. Ooh.